Ja, så skal det handle om dagens aviser. Kim Haugen og Magnus Brøyn, velkommen til dere. Takk. Takk. Hvis vi starter med Aftenposten i dag. Oslo-politiet bruker denne svenske byen, der snakker man om Södertälje, som et skrekkeksempel på feilslått integrering. Det er en by med 9000 flyktninger hvor man lever etter egne regler. Er dette et argument som man bruker? Altså, det foregår jo en debatt også her hjemme i Norge om vi bør ta imot flere flyktninger fra Syria. Hva tenker du om det, Kim? Ja, det er jo klart et argument, men dette er jo helt feilslått. Dette har jo ikke fungert, for å si det slik. Jeg mener at utfordringen blir å kunne ta imot flyktninger og kunne integrere dem. Mm. Og hvis ikke vi får til det, så blir det et samfunn vi ikke vil ha. Men vi har et ansvar i forhold til den store verden og de enorme katastrofene. Jeg tror vi må innse det, men det må integrering til som gjør at vi ikke kommer i denne situasjonen her, for dette er jo egentlig katastrofalt for alle. Mm. Vi er det landet som er på tredjeplass når det kommer til antallet syriske kvoteflyktninger som blir tatt imot. Vi ligger bak land som Tyskland og Sverige. De tar imot langt flere syriske flyktninger enn oss. Hva tenker du om det, Magnus? Har vi et ansvar der til å ta imot flere, eller gjør vi vårt? Altså, dette er jo en kompleks problemstilling, og jeg synes definitivt vi har et ansvar for å ta imot flyktninger. Vi har definitivt et ansvar for å integrere etter beste evne, og jeg vil vel egentlig si at det går an å gjøre enda mer. Jeg tror det går en del av oss rundt i forhold til denne type tematikk, og er litt usikre på hvor er det egentlig ansvaret ligger den. Og jeg tror på mange måter vi må begynne med oss selv. Altså, vi må begynne med hver enkelt en av oss, og på en måte heller stille det spørsmålet til oss selv. Hva er det vi kan gjøre? Fordi dette med integrering er veldig komplekst. Det er veldig vanskelig. Det dreier seg veldig mye om holdninger. Det dreier seg veldig mye om kultur, hvordan man blir møtt. Og hvordan man blir møtt i de situasjonene hvor man egentlig ofte ikke har et kamera eller har vitner eller andre som bryr seg tilstrekkelig. Så jeg synes vi har et ansvar, og jeg synes vi skal ta imot. Men jeg synes også at den i Aftenposten i dag, styreformannen i den syriske kirken i Sverige, har et poeng når han sier at når det kommer syrere til Sverige, så er det som å åpne lokket på en kasserolle full av kokende vann. Først så koker det litt over, men så roer det seg. Og det er akkurat det, den metaforen, som jeg tror vi på en måte må jobbe med. Og da må vi også tillate at det koker litt, bare det roer seg etterpå. Men hvordan skal vi gjøre det? Hva er det som er til for å, på en måte, at man får til en bedre integrering? For dette er jo også et problem vi har her i Norge. Nei, det er ikke så lett å si det enkelt hva som skal til. Fordi, jeg tror akkurat det du påpeker, det med at vi alle har et ansvar, at vi alle må på en måte litt godta. En ting er å si at ja, slipp inn de og de tusen, men så skal kanskje det asylmottaket være i ditt nærområde da. Og da er det nettopp der da det er egentlig det store spørsmålet er, da må man starte med å ønske dem velkommen, og at man også får kontakt med de menneskene. Men det er klart mye av dette er idealisme, og realiteten er krevende, og det må ressurser til, og det må en holdning til. Men jeg tror egentlig at folk er i utgangspunktet positive når vi ser at det fungerer, og vi hører om disse kommunene hvor det fungerer, så de gjør så fantastisk, og vi trenger jo folk rundt omkring, det er jo masse bra arbeidskraft, det er masse flinke mennesker som kommer, så det er en berikelse for landet, ikke bare et problem da. Eksperter mener at nøkkelen til god integrering ofte er at man kommer ut i arbeid. Hvordan er det i deres respektive bransjer, i kulturlivet, i teknologiverden, har dere mange kolleger med fremmedkulturell bakgrunn, eller er det blenda hvitt? Ja, dessverre så er alt for blenda hvitt innenfor teater, på Nationaltheater også, ikke selvfølgelig ikke 100%, men vi trenger flere med en annen bakgrunn. Det som er utfordringen er jo at vi trenger det språklig med å være på plass. Du må være en god skuespiller for å snakke om skuespillere. Det er jo ikke bare å si at fordi du kommer fra et annet land, så skal du få spille teater. Men etter hvert så er det jo blitt flere og flere med en annen kulturell bakgrunn som utdanner seg. Så det vil bli bedre, men det går veldig tregt altså. Så jeg synes at vi trenger en større andel av fremmedspråklige på scenen. Ja.
Ja, jeg trodde jo egentlig det var litt om og koller, Kim, i din scenekant hos deg. Ja, det er det. Litt det. Ja, fordi det er klart det er jo det som er poenget, ikke sant? At veldig mange av de som kommer har gode kvalifikasjoner, men får ikke kanskje i det første møtet med det norske arbeidslivet og det norske samfunnet anerkjent fullt ut de kvalifikasjonene. Så det er jo en av de tingene jeg mener at vi må jobbe med. Og så er det jo klart at vi må være realistiske i forhold til at verken innenfor teaterlivet eller innenfor kommunikasjon eller teknologi, så kan vi leve med noe annet enn det som er det beste. I hvert fall sånn jevnt over, så er vi jo hele tiden på jakt etter talentene. Men da er det viktig at vi også inkluderer de talentene som kommer med en litt annen hudfarge, og kanskje fra et litt annet sted i verden. Ja, fra integreringsdebatten så tar vi et fort sprang til denne saken som har vært en stor snakkis hele uken. Her besøker de pingvinene. Vi snakker om russen som er mistenkt for å ha stjålet 3 pingvinkyllinger i Stavanger. Hva tenker dere om disse rampestrekene fra russen? Har det gått for langt? Ja, altså det er jo ikke noe bra, det er vi enige om, men I lys av den forrige saken, så blir det litt, det blir liksom 3 kyllinger som er tatt. Og jeg mener absolutt at jeg elsker pingviner, jeg synes det er fantastisk, og jeg er sikker på at de pingvinmammaene har det helt forferdelig. Men allikevel, ja, det er vel en liten dimensjonssak her. Ja, det er jo det. Men du kan jo si at, jeg vet ikke om jeg skal kalle meg pingvinpappa, men generelt så vil jeg jo si at, og som tidligere russepresident også, for mange år siden, så er det klart at russen finner på mye disse dager, og dette er jo en av de russesakene, det har vært ganske mange nyheter om russen i år, og dette er vel en av de nyhetene som strengt tatt kanskje faller litt utenfor den helt mest alvorlige kategorien. Men samtidig så tror jeg nok at vi nordmenn, og da tenker jeg ikke bare på russen, har en tendens til å gå rundt og være litt, sånn, litt gravide når det gjelder en del oppfatninger i samfunnet, når det gjelder en del standpunkter, og det er litt skremmende at vi da kanskje kan være mer opptatt av pingvindebatten enn en del av de andre viktige debattene. Ja, har vi det for godt her i landet når dette blir en av toppsakene i avisen og på nyhetene? Jeg tror vi trenger litt sånne saker også, for vi må på en måte, det er noe vi alle er enige om at sånn skal vi ikke oppføre oss, og da er det litt deilig det også. Ikke ta pingvinbarn. Ja, altså hvis vi kan si det en gang for alle, ja. Så kan vi jo si kanskje styr unna pingvinbarna neste gang. Du, hvis vi skal fortsette litt på sånne lette saker, VG i dag har hvilken bunad er vakrest. Men det er jo blitt en stor trend i at menn også i større grad bruker bunad. Hva med dere? Er bunaden på plass? Dessverre, jeg har aldri brukt bunad, så det virker veldig unaturlig for meg. Jeg synes det er veldig flott, de som går med det, og som er, ja, stolt av det. Du har tatt et bevisst valg? Jeg har ikke noe i skapet, så jeg har på en måte tatt et bevisst valg. Jeg har valgt en fin dress, men ja. Men vannmel er liksom ikke tingen for deg? Nei, det er ikke det, altså. Det er ikke det. Jeg skjønner at det kan bli surt og kaldt i morgen, så kanskje det er akkurat i morgen er dagen for bunad. Men på scenen har du vel brukt bunad? En eller annen gang? Jeg har brukt det en gang, ja, et eller annet. Ja. Mm. Et eller annet. Ja, nei, altså, jeg kan ikke komme ut av bunadskapet jeg heller, altså. Det er rett og slett ingen bunad der. Og det har det aldri vært. Men det er klart at, og jeg heller ikke, du drar litt i denne avisen, ja. På kulørt papir. Dette er jo på en måte en litt annen type homokoller, og her har vi jo da nettopp at jenter gjerne får bunad, mens guttene får fond. Så det er her endringen må skje? Ja, det er her endringen må skje, på kulørt papir, og ikke minst kanskje i oppfatningen igjen av hvordan gutter og jenter skal både feire grunnlovsdagen, for det er jo stort sett bare da vi bruker bunad, og kanskje en annen konfirmasjon, er det ikke det? Vi, sier jeg. Jeg bruker jo ikke bunad. Kim, jeg bruker jo ikke bunad. Nei, du gjør jo ikke det. Men jeg ser jo på datteren min som har fått en veldig fin bunad, og hun gleder seg til å bruke den, og bruker den også hele året egentlig, og da har du jo alltid du har bunaden, så det er liksom ikke en diskusjon om den nye kjolen eller sånn, du har bunaden, og da, det er en flott ting å kunne hente frem, så vi burde egentlig skaffe oss en av vi også.
Men gutter, bunaden den skaper jo voldsomt engasjement her i landet, spesielt tett opp mot 17. mai. Vi har et eget bunadspoliti som er ganske strenge på hvordan du skal gå med bunaden og hvilke, hvilke tilbehør du skal ha til bunaden. Forstår dere det engasjementet for denne folkedrakten? Ja, altså, jeg er vel ikke helt der, nei. Jeg er ikke Er de bevepnet? Nei, de har ikke bunad. Fordi, men altså, du kan si at bunadspolitiet er vel på en eller annen måte igjen også uttrykk for liksom det litt sånn tradisjonelle i Norge, og vi kan kanskje kalle det litt erkekonservativt også, skal vi være helt ærlige. Nemlig at vi skal ivareta tradisjonene våre, og så er det litt viktig å huske da, at i morgen så er det jo en viktig dag, det er 201 år siden vi fikk vår grunnlov, som jo egentlig markerte starten på selvstendigheten, som jeg som halvt svensk tycker är rätt. Det gillar jag egentligen rätt mycket. Men bunaden är ju inte bara, alltså en ting är med allt det man har till och stash och ting runt om, man kan säga si det är inte riktigt och sånt, men det som är väldigt viktigt, det är att man på något att man bär med värdighet, att man brukar den dagen, att inte där och sitter och håller på att si sovner i på bänken eller tryner runt med champagne i höger hand. Det är nog att vara lite stilfull och genomföra dagen. Det syns jag kanske är det viktigaste då. Mm. Vad är planen deras för morgondagen förresten? Nei, det er vel å gjennomføre dagen med stil. Tør jo ikke noe annet nå. Jeg vil jo si det er greit. Lista er satt. Ja, altså, ribban ligger der. Altså, med eller uten bunad, Kim, så vil jeg si at det er et godt råd å ta med seg. Og så er det å styre unna pingvinbarn. Det er helt opplagt. Og så tror jeg kanskje at jeg skal prøve å ha litt moro, da, som veldig mange andre. Og kanskje se litt på dere her i TV 2 også. Ja, det må du gjøre. Dere har jo virkelig vært og gått oppe på ved slottet, har jeg sett. Ja. Fantastisk, jeg gleder meg stort i morgen. Ja, vi har sendinger fra klokken 7, fra Slottsplassen. Og Kim, du skal jobbe du også? Ja, jeg skal det. 17. mai-matiné på Nationaltheatret. Det blir spennende. Mm. Stiller du i bunad, Diana? Du vet hva, jeg har febrilsk lett etter en bunad. Det hadde ikke noe i skapet, det må jeg ærlig innrømme å si. Men vi får se, kanskje det blir bunad slips. Mm. Du, VG har en annen sak her om, ja, i forbindelse med selvfølgelig igjen 17. mai, så viser det seg at vi nordmenn elsker dugnad, hvem skulle tro? 8 av 10 deltar på 17. mai-feiring, og vi er veldig flinke til å ta del. Hvordan står det til med dere? Er dere flinke til å delta i dugnad? Ja, altså jeg var litt flinkere når barna var små, for da hadde vi våre oppgaver på forskjellige skolearrangementer, men jeg er veldig glad i følelsen etterpå. Da er jeg strålende fornøyd, og da går jeg rundt og soler meg i det jeg har vært med på. Akkurat det fordi det er overstått, eller? For det er overstått, litt overstått, og det er en god følelse. Men det er jo ofte et fellesskap som 17. mai er en del av. Det gjør godt. Hva med deg, Magnus? Nei, altså, det slo meg jo nå at kanskje jeg skal gjøre litt dugnad i morgen nå, for jeg har nok egentlig litt sånn minus. Du legger planen. Ja, så rett og slett den aviserunden ga meg ganske mye innspill. Men jeg tror jo på en måte at vi kommer jo, ikke sant, igjen, samfunnet vi lever i dag er ikke et veldig dugnadsorientert samfunn. Går du 50-60 år tilbake etter krigen, så var det jo egentlig der det skjedde. Og før det så var det kanskje på kirketrappa. Så det er på en måte en utvikling i dette, hvor også veldig mye av det vi gjør i dag er jo de fleste unge å realisere seg selv, og dessverre så tror jeg at vi i liten grad gjør det på dugnad. Så la oss gjerne slå et slag for dugnadsånden. Og hvorfor ikke rett og slett da bruke en av den neste pinsen, den neste mandagen, neste fridagen, kanskje til å gjøre noe som er litt dugnadsorientert. Så du som ikke har gjort dugnad, nå oppfordrer du til mer dugnad? Jeg oppfordrer rett og slett til mer dugnad generelt, og ikke minst også for meg selv. Ja. Du, når vi er inne på dette med 17. mai, vi nordmenn er jo ikke akkurat kjent for å være de mest utadvente av oss. Det kan vi jo trygt si, føler jeg. Men på 17. mai så opplever man at man går gatelangs, og så går man rundt og hilser på vilt fremmede og roper hurra og gratulerer med dagen og hilser på hverandre. Hva tror du er årsaken til at vi slipper oss løs på 17. mai? Nei, jeg skal si, det er en dag med for fest, da. Fest og glede. Det er, jeg tror alle, vi har dette felles veldig, det er det fine med den dagen, at vi alle er enige om at dette er en dag å feire. Og der vet vi at det er ingen som blir provosert at du gir en klem, eller roper hurra, eller
Men den vendigheten som 17. mai har, er jo noe å ta med seg resten av året også. Vi kan jo være ganske bråsure og sitte med iPhone-ene våre og stirre ned. Men ja. Men i lys av den første samtalen vi hadde, integrering, så kan vi jo lure på hva de som kommer til landet og opplever 17. mai for første gang, hva de tenker om nordmenn på den dagen. Ja, det klart. Ikke minst 18. mai, dagen etter. Ja. Da er det ingen som hilser. Nei, og det er jo kanskje et litt synd trekk, er det ikke det? Fordi det er jo egentlig da vi burde vært så veldig glad. Fordi at vi jo kommer oss opp, og at vi på en måte har lagt den 17. mai bak oss, og ikke minst at bunaden er tilbake i skapet, Kim. Ja. Ja. Si han som ikke har... Nå blir det så mye dugnad. Så nå tror jeg det blir dugnad i bunad. Takk for at dere kom og snakket med oss på en lørdagsmorgen. Vi skal videre i sendingen. Det skal vi. Vi skal gjøre et stort sprang til USA. En skade på frontruten til Amtrak-toget.